Hans Marius Andersen på ungdommelig, både trompet og saksofon. Evig unge Christian Wedberg på piano og synthesizer. Og så må det nevnes at på fredag i forrige uke, da fylte Jan Tore Næss 50 år! Flaks, og som Jan Tore pleier å si, altså, det var jo en morgen når jeg våknet opp, så hadde alt håret bare falt ned. Natt ned. Så sånn gikk det. Ja, jeg pleier å være yngst, ikke i dag, dessverre. Men nest yngst, Peter Sæverud på bass.